Velkommen tilbake. Det 5. desember, og det betyr 5. kapittel av Snesøstra. Jeg småsprang gjennom gaten hjem fra Hedvig. Det var langt, for hun bodde på den andre siden av byen. Fremdeles satt det liksom en varme i meg fra Villa Kvisten. Tenk å bo i et sånt hus, og tenk å ha pyntet så fint til jul allerede. Hjemme var det ikke engang dukket opp en eneste liten julestjerne. Mamma og pappa hadde visst ikke fått med seg at det bare var 6 dager til jul. Men kanskje hadde de husket det akkurat i dag, tenkte jeg plutselig. Kanskje hadde mamma kjøpt med seg noen juleblomster fra torget på vei hjem, og pappa hadde funnet frem adventsstaken i messing fra boden, og pusset den akkurat så blank som den skulle være. Og kanskje hadde han ringt til mamma, og bedt henne kjøpe med 4 lange lilla lys til å sette i den. Og kanskje var 3 av de lysene tent nå når jeg kom hjem. Sånn tenkte jeg mens jeg skyndte meg hjemover. Sånn tenkte jeg mens jeg sprang hjemover hver eneste dag, men enda hadde ingenting skjedd. Enda var det ikke spor av jul hjemme hos oss. Jeg åpnet døra og gikk inn i gangen, akkurat i det klokka ble 5. Det lukta fiskekake. Fiskekaker? Kunne det være et slags tegn på noe? Fiskekake var det jo ikke akkurat noe man forbandt med jul. Heller ikke med fredager egentlig. Men nå for tiden, da hadde vi fiskekake veldig ofte. Fiskekake, eller kjøttkaker, eller fiskegrateng. Det virket som om foreldrene mine hadde glemt at det gikk an å spise noe annet. Søsteren min Augusta kom ut i gangen. Det middag, sa hun. Ja, sa jeg. Hei forresten. Hei, sa hun. Augusta var 5 år og rakk meg til midt på armene. Hun lukta sånn som barnehagebarn gjør, en blanding av såpe og melk og våte gummistøvler. Hun hadde helt myke kinn som jeg likte å klemme nesa mot, men det var ikke alltid jeg fikk lov. Og når Augusta sa nei, da ble det nei, for Augusta pleide å vite hva hun ville. Hun kunne bli så sint at mamma strakk armene mot taket og sa at hun ikke visste hva hun skulle gjøre med den ungen, og pappa sa det var rart at Augusta ikke hadde gått i lufta som ei tønne med sprengstoff for lenge siden. De pleide å kalle henne for dynamitten. Men siden i sommer hadde de ikke kalt henne for det forresten, for Augusta hadde sluttet å eksplodere. Jeg fulgte etter søsteren min inn på kjøkkenet. Der sto middagen på bordet, kokte poteter og fiskekake med revet gulrot. Det sank i magen, for det hadde ikke dukket opp en eneste liten juleblomst eller adventsstake i dag heller. Mamma rusket meg i håret, pappa ga meg en rask klem. Hei Julian, sa mamma. Har du hatt det fint i dag, sa pappa. Ja, sa jeg. Men så sa jeg ikke noe mer, for det var ingen som så på meg og ventet på at jeg skulle fortelle. Det var et sånt spørsmål som foreldrene bare stilte, men ikke egentlig var ute etter noe svar på. Har dere hatt det fint da? Sa jeg, og tok en potet. Ja, sa mamma. Ja, sa pappa. Ja, sa Augusta. Og så skrelte vi hver vår potet, uten at noen sa noe mer. Jeg kikket først på mamma og så på pappa. De så helt vanlige ut. De så ut slik de alltid hadde gjort. Mamma med den samme sveisen. Pappa med de samme brillene. Akkurat sånn hadde de sett ut så lenge jeg kunne huske, men likevel var de blitt annerledes det siste halve året. Det var som om det satt 2 kopier av dem der. 2 kopier som ikke helt visste hvordan mamma og pappa pleide å være. At pappa alltid ville planlegge hva vi skulle finne på både i helga og om et år, og at han gledet seg sånn at han kunne gjøre små hopp på stolen. Eller at mamma pleide å fortelle om morsomme ting som hadde skjedd på jobben, og ofte lo så høyt at jeg nesten ble flau. Mens pappaen sa han elsket den latteren at det var den han hadde falt for. Men nå var det ikke sånn lenger. De var ikke seg selv, de bare lignet. Plutselig vokste potetbiten i munnen min, for tenk om det var sånn. Tenk om mamma og pappa faktisk var blitt byttet ut med noen slags figurer, som liksom bare skulle forestille dem. Og at den egentlige mammaen og pappaen min aldri kom til å være her igjen. Til og med Augusta var en kopi av seg selv, og satt bare helt stille og skjøv potetbiter forsiktig inn i munnen med gaffelen uten å søle, uten å være det minste sint. Jeg kjente at jeg savnet dynamitten, at jeg savnet henne skikkelig. Men aller mest savnet jeg Juni, storesøstera mi, og det var vel det vi gjorde alle sammen, jeg visste jo det. Jeg skulle ønske vi kunne dratt på kirkegården for å besøke henne, men mamma og pappa ville aldri det. Jeg visste ikke hvorfor. En gang i høst hadde jeg gått dit alene. Graven sto tom og mørk, uten hverken blomster eller lys. Der nede lå hun og visna. Det var fullstendig umulig å forstå. Alt som var igjen etter henne var et bed full av ugress og en kald stein.
Det var som om hjertet mitt ble til den kalde steinen mens jeg sto der, og jeg klarte det ikke et sekund lenger. Jeg skyndte meg vekk og hadde aldri gått tilbake. Ja, ja, sa mamma. Ja, sa pappa. Så sner det visst igjen, sa mamma. Ja, sa pappa. Været var tydeligvis det eneste vi klarte å snakke om her også. Jeg har tenkt på noe, sa jeg. Ja, sa mamma. At vi kanskje burde sette frem adventstaken, sa jeg. Adventstaken, sa pappa. De så på meg begge to. Man skulle nesten tro jeg hadde snakket om en eller annen merkelig ting fra det ytre verdensrom. Det var som de aldri hadde hørt om en adventstake før. Det er jo 4. søndag i advent snart, sa jeg. Ja, det har du rett i, sa mamma. Så sannelig, sa pappa. Skal vi gjøre det da, sa jeg. Ja, det er vel kanskje på tide, sa mamma. Ja, det er vel det, sa pappa. Se, nå laver det skikkelig ned. Og så snakket de om sneen igjen. Om at den var våt og tung. Etter middag gikk mamma ut for å måke. Jeg kikket bort på pappa, for nå måtte han vel snart gå ned i boden for å hente messingstaken og pussemiddelet. Men han var visst opptatt med å rydde kjøkkenet. Og etterpå begynte han på klesvasken, mens mamma, som var ferdig med måkinga, tok frem støvsugeren. Rent, det ville de ha det, mye renere enn før. Da jeg gikk og la meg, var det enda ikke kommet frem hverken adventstake eller lilla lys på kjøkkenbordet. Men inni meg brant en liten kald flamme. En skikkelig sint flamme var det. Jeg krøp under dyna og kjente hvor inderlig lei jeg var. Lei av å ha sånne merkelige kopier av noen foreldre som ikke fikk til noen ting. Lei av at alt var likt som før, men likevel helt annerledes. Lei av fiskekake. Skikkelig, skikkelig lei av fiskekake. Det var det 5. kapitlet av Snesøstre. Kom tilbake i morgen, så får du kapittel 6.